Velkommen til Bibeltime på 60 pluss. Denne tirsdagen skal vi ta for oss en salme fra Det gamle testamentet, salme 46. Men før vi leser teksten sammen, så har jeg lyst til å si, finn deg en bibel og slå opp salmen, så kan du følge med i teksten når jeg gjennomgår den. Og så, mens du finner bibelen, så skal jeg fortelle to små fortellinger som kan være med til å danne bakgrunn for den gjennomgangen vi skal ha. I reformasjonstiden så var det ikke enkelt å være Martin Luther. Han var utsatt for et kolossalt press. Han hadde mot seg både keiser og pave. Og samtidig så levde han i en tid der det var mye sykdom, mye pest i områdene i Tyskland der han bodde. Og historien vet å fortelle at midt på 1520-tallet så er reformasjonen i hardt vær. Og Luther han opplever at dette er ikke enkelt. Han får beskjed om at en av hans gode medarbeidere er blitt henrettet av katolikkene, og pesten herjer i området rundt Wittenberg, der han bor. I den sammenheng setter han seg ned og skriver en tekst, som siden blir selve kjernesalmen i de salmer han etterlater seg, nemlig teksten til «Vår Gud, han er så fast en borg». Og den henter han fra salme 46. La meg få lov til å bare sitere to vers for deg. «Vår Gud, han er så fast en borg. Han er vårt skjold og verge. Han frier oss ut av nød og sorg og ved oss vel og berge. Vår gamle fiende hår til strid imot oss står. Stor makt og arge list han bruker mot oss visst. På jord er ei hans like. Vår egen makt er inte verd. Snart fikk vi barnesåret. Men en går frem i denne ferd som Herren selv har kåret. Vil du hans navn forvisst, han heter Jesus Krist. Den høvding for Guds hær i ham kun frelse er. Han marken skal beholde. Det er salme 46, omsatt av Martin Luther. Og så en liten sak til, også rundt denne salmen. Når man på 1600-tallet er i ferd med å lage det som på engelsk kalles for King James Version, altså en meget berømt bibeloversettelse på engelsk, så spør man forfatteren William Shakespeare, om ikke han kan være med til å formulere det på en slik måte at det blir veldig godt engelsk. Og Shakespeare sier ja til det. Så han sitter og omsetter til et, på den tid da, moderne engelsk, det som skal stå i den King James-bibelen, som de holder på med. Og der forteller legenden at på hans 46-årsdag var han kommet til salme 46. Og så er han altså så genial at når han har gjendiktet salmen, så kan du telle 46 ord inn i salmen, og så kommer du til ordet skjelve, shake. Og hvis du teller 46 ord den motsatte veien bakfra, så kommer du til ordet spyd, spær, og hvis du lægger det sammen, så bliver det Shakespeare. Og dermed så har han altså sat sine initialer ind i salmen i King James Version. Lyd og legenden. Lad det få lov at stå for sit eget værd. Vi skal vende os til teksten, og før vi læser den, så skal vi bede sammen. Himmelske far, vi takker dig, fordi du er en fast bog. Vi beder dig, hjælp os til at finde vores tryghed i denne bogen, slik at du kan holde os fast i din nåde. Velsign dit ord for os. Amen. Til korlederen af korasangerne etter Alamut en sang. Gud er vår tilflugt og vår styrke, en hjælp i nød og altid nær. Derfor frygter vi ikke, når jorden skaker, når fjellene vakler i havets dyb. Vandet bulrer og bruser, fjellene skjelver, når havet rejser sig. Det findes en elv med bækker, som glæder Guds by, den helligste bolig for den højeste. Gud er midt i byen. Den kan ikke vakle. Gud hjælper den, når morgenen gryer. Folkeslag buldret, rik og vaklet. Han lod røsten runge jordens skalv. Herren Sebaot er med os. Jakobs Gud er vor faste borg. Kom og se, hvad Herren har gjort. Han, som gør skræmmende ting på jorden. Han gør slut på krig over hele jorden. Han bryter buer og splinter spyd, han sætter fyr på vogner. Hold op, kend at jeg er Gud. Jeg er ophøjt over folkeslag, ophøjt på jorden. Herren Sebaot er med os. Jakobs Gud er vor faste borg. Amen. Det er en spændende historie, som rulles op for os, når vi læser den gammeltestamentlige historie om Israel. Og det er en historie, som indebærer både mye uro og mye utrygghet. Tenk på trællefolket i Egypt. Hva slags fremtid hadde de?
Og så leser vi hvordan Gud han griper inn gjennom de 10 plager over farao og egypterne. Omsider kan Israel dra ut av landet. Men farao setter etter dem, og så er det rett før de går under i det røde hav. Og så fortsetter historien med et folk som om igjen opplever at de er rystet, at fiender angriper, at deres skjebne henger i en tynn tråd. Til sist så ender det da også under Herrens dom, med undergangen i 722 og 586, når henholdsvis Nordriket og Sørriket går under. La det ligge i denne sammenheng. Det som er helt tydelig er, Israel er i en konstant utrygghet, hvor de trenger å finne trygghet. Og korasangerne, som skriver salme 46, de har skjønt hvor Israels trygghet ligger, og det er det de synger om i denne salmen. Det er ikke bare Israel i det gamle testamentet, som sliter med tryggheten. Du og jeg lever i en verden, hvor vi om igjen opplever, at ting skjer, som vi ikke er herre over. Du kan oppleve sykdom, du kan oppleve å miste noen av dine nærmeste helt plutselig. Eller de kan bli rammet av sykdom, og over tid blir de tatt fra deg. Du kan oppleve å miste jobben, økonomien kan gå i stykker. Ja, jeg hadde nær sagt, hva er det som ikke kan skje? Og vi har opplevd det nå i disse tider med koronakrisen, hvordan vi i går trodde at vi hadde alt under kontroll og så trygt fremover og visste hva vi skulle gjøre til sommeren og hvordan vi skulle betale våre avdrag og så videre. Og plutselig så er krisen der og snur alt på hodet. Og i dag står mennesker uten jobb, vet ikke hvor de skal hente pengene til å betale huset sitt fra. Mange, mange har opplevd at alt blir så annerledes enn de tenkte. Og det som de trodde var fast, er plutselig ikke fast lenger. Finns der et fast punkt? Finns der trygghet noen steder, midt i en verden som er utrygg? Skriften sier altså, Gud er vår tilflukt og vår styrke, en hjelp i nød og alltid nær. Det er de gamle troende israelitters erfaring, som kommer til uttrykk i denne salmen. I Gud finner jeg trygghet. Nej, det betyder ikke, at det utrygge i livet bliver borte, og det er vigtigt. Når du og jeg finder vores tryghed hos Gud, så har Gud ikke lovet, at fra der af, så skal vi aldrig mere møte ting, som vi ikke havde ventet. Og være en kristen og tro på Jesus, er ikke at have den store kontrollen over tilværelsen, men det er at vide, hvor jeg vender mig med alt det usikre, og hvor jeg finder min tryghed gennem det usikre. Jeg har mødt nogle mennesker undervejs, som mente, at de havde kontrol. Husker en dame, som kom til mig og var helt forskrækket, for hun havde troet, at nu var hun midt i 40-årene, hun havde troet, at hun havde haft kontrol over livet sit. Men nu var pludselig et af barna rammet af en sygdom, og hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Jeg måtte se på hende og tænke ved mig selv, mener du virkelig, at du har haft kontrol over tingene? Er ikke livserfaringen for de allerfleste af os, at er der nu, vi ikke har, så er det kontrol. Jo da, vi vil gerne have den, men det er noget andet. Vi har den sjældent. Og der er det godt at få lov at finde tryghed hos en, som er urokket gennem alt. I det nye testamente læser vi om disciplene, som fulgte Jesus, og som fandt sin tryghed i ham. Og det fik de erfaret veldig konkret. Jeg tænker for eksempel på beretningen i Markus 4 om stormen på sjøen, da disciplene ligger midt ute på sjøen, og stormen kommer farende ned fra fjellene, og pludselig så er alt det eneste kuk, og de skriker til Jesus i sin nød, Herre frels, vi går under, han ligger og sover i båten. Han rejser sig stille og storm og bølger, og de erfarer, her var en, som var stærk nok og stor nok. Eller i Johannes 6, når han kommer vandrende til dem i nattemørket, når de strider mod vinden over sjøen, og igen oplever de, når han kommer, så bliver det roligt, og pludselig så er de i land. Langfredag rejste han sig ikke i båten. Og så oplever disciplene den totale utrygghed, at mesteren er taget fra dem. Alt det, de har sat sin liv til, det eksisterer ikke længere, han er død. Men 3 dage efter, så står han lyslevende iblandt dem og siger, fred være med dig, viser dem sårene i hænder og side, og bekræfter altså for dem, han er virkelig stået op og har sejret over døden. Kristi død og Kristi opstandelse, det er det helt afgørende grundlag for den tryghed, du og jeg kan få lov at eje i Gud. Gud er vores tilflugt og vores styrke,
Og i vers 9 læser vi, kom og se, hvad Herren har gjort. Han sagde det til disciplene, kom og se. Du kan læse det i Johannes 1. Kom og se, siger salmisten. Hvad er det, du og jeg trænger at se? At i Kristi død er synden opgjort. Skal du og jeg få lov at eje barnekår? I Kristi opstandelse er fremtiden vor. Og Gud har sagt det, Jesus siger det, se, jeg er med dig alle dager ind til verdens ende. Jeg husker, jeg som liten gutt skulle afsted til min første skoledag. Vi kom frem til skolen, der var mange barn. Og vi skulle op i et gammelt skolebygge i andre etage. Og jeg var frygtelig spændt. Blev mamma med, eller gik hun hjem? Jeg kendte utrygheden ganske så stærkt, der jeg gik op ad trappene, og måtte hele tiden se nedover for at se, at hun fulgte etter op igennem trappene. Jo da, hun gjorde det. Og dermed så kunne jeg slappe af og nyde skoledagen, for jeg vidste, hun var der. Og jeg vidste, hvem jeg skulle følges med hjem igen. Der er en, som altid er der. Han, som lovede det. Han går ved din side. Han leder din gang. Han bliver ikke træt. Han som du og jeg. Gud er vores tilflugt og vores styrke. En hjælp i nød og altid nær. Det er et fællesskab, som synger. Vi læser i vers 5. Det findes en elv med bækker, som glæder Guds by. Den helligste bolig for den højeste. Gud er midt i byen. Den kan ikke vakle. Gud hjælper den, når morgenen gryer. Det er Israel som folkefællesskab, som synger om Gud som sin tryghed. De oplevede det. Hvis du læser det lille historiske mellemspillet i Jesaja-boken fra kapitel 36 til 39, så møder du der beretningen om Jerusalem i år 701 før Kristus. Assyrer herren, verdens stærkeste herre, har lejret sig rundt byen, og det er bare et tidsspørgsmål, før de vil indtage byen, og alt vil være tabt. Kongen vender sig til profeten Jesaja og spørger, hvad skal vi gøre? Og Jesaja, han vender sig til Herren og siger, Herre, du ser dette. Og så sker underet. Pludselig en morgen, hvad læser de, når morgenen gryer? Pludselig en morgen, når de går ud, så er Herren borte. De ser sporene efter den, men den er der ikke længere. Det gamle testamente kommer med en dobbelt forklaring. Den ene er, at pest er brudt ud i lejren. Den andre er, at der er kommet bud hjemmefra fra Assyrias hovedstad, at der er brudt ud oprør, og kongen må komme hjem. Og begge deler kan være sandt. Både at der er blevet pest, og at de har fået for uroligende nyheder. Resultatet er det samme. Fienden er borte. Jerusalem er berget. Hvad læste vi? Gud er midt i byen. Den kan ikke vakle. Vi er ikke i den gamle pagt. Vi lever i den nye. Og i den nye pagt, så er Jerusalem i det nye testamente navnet på Guds folket. Du husker det i åbenbaringen 21. Jeg så det nye Jerusalem stige ned fra himlen fra Gud. Hvem er dette? Ja, hvis du læser lidt videre, så står der, at en engel kommer og siger til Johannes, kom og se bruden, lammets hustru. Jerusalem er navnet på Guds folket. Alle de, som hører Jesus til. Du og jeg, som tror på Jesus, skal få lov at vite, at Gud er midt i byen. Den kan ikke vakle. Det er et spændende ord, særligt på baggrund af det, som står i Johannes åbenbaring kapitel 13. Der læser vi om antikrist, om dyr, som stiger op af havet og som angriber Guds menighed og vinder over den, står der i kapitel 13, vers 7. Jamen, hvad blev der af trygheden da? Ja, Johannes, han får se noget mere. Hvis du går over i kapitel 14, vers 1-5, så ser han Guds folk samlet rundt lammet, rundt Jesus. For Herren tager vare på sit folk. Midt i det, at de ytre sæt tager på og synes at gå til grunde, så er de i Herrens omsorg og ejer en evig fremtid, som dette dyr og denne antikrist ikke kan tage fra dem. Vi er ikke lovet frihed fra det at miste livet, fra det at opleve sygdom, fra det at miste jobben, fra det at miste pengene. Men vi er lovet dette. Ikke et sekund er vi overladt til os selv. Gud er vores tilflugt og vores styrke. Lina Sandell skrev den herlige lille barnesangen, ingen er så tryg i fare som Guds lille barneskare. Nogen har kritiseret sangen for at sige, at de barn bliver jo syge, barn dør. Det er jo ikke sandt, at ingen er så tryg i fare. Ja, men det var ikke det, Lina Sandell tænkte på, når hun skrev. Hvad er det, hun mener? Hun taler om salme 46. Midt i alt det, som uroer og ængster, så er Guds barnet i Guds hånd. Også når det værste sker, når livet er truet, er jeg i Guds omsorg, og dybest set er jeg usårlig,
For han har lovet, jeg er med deg, jeg bærer deg, jeg verner deg. Så skal du og jeg få lov å finne vår trygghet i Gud, midt i urolige omstendigheter, midt i en tilværelse vi ikke kontrollerer. Han sier det i Romerne 8:28, apostelen Paulus. Alle ting tjener dem til gode som elsker Gud. Alle ting. Også det du og jeg absolutt ikke ønsket, og som vi slett ikke hadde tenkt. Når det møter oss, Gud er i stand til å vende det til velsignelse. En dag skal du og jeg få lov å se hvordan Gud fikk noe godt ut av det som i seg selv var ondt, som var onde anslag mot ditt og mitt liv. I den sammenheng, det finnes en elv i vers 5 med bekker som gleder Guds by. Gud har åpnet livselven i paradis, det kan du lese i 1. Mosebok kapittel 2. Og så stenges paradis på grunn av synden. Men i Esekiel 47 så får profeten se, hvordan der fra Guds trone i et nyreist land, i et nyreist Jerusalem og i et nyreist tempel, flyter en livselv ut fra Guds trone, som til og med gjør det døde hav friskt. Og en dag står Jesus i Jerusalems tempel og roper det ut, om noen tørster, han kommer til meg og drikke. Den som tror på meg fra hans indre skal der, som skriften har sagt, renne strømmer av levende vann. I Israel vet man å verdsette vann, for der vet man hva det er å mangle. Har du kjørt i Juda-ørken, det ligner et månelandskap, og du tenker så tørt, kan ikke noe være. Så tenker du, hvordan i all verden skal dette noen gang kunne blomstre? Jeg har opplevd at ørkenen blomstret. Det hadde regnet. En sjelden gang hadde det regnet i Juda-ørken. Og plutselig var alt rødt, for overalt lå spirende mulighetene når vannet kom. Så slo de ut i full blomst. I Guds by er der vann nok. Du og jeg skal få lov å øse av frelsens kilder, og vi skal få lov å oppleve at når vi kommer til ham, så har han alltid nok å gi oss. Derfor, midt i Guds by, vet vi at byen kan ikke vakle. Vi har det vi trenger. Herren har sørget for tilførsel av alt det du og jeg trenger, både mat og drikke. Om noen vil, han komme og drikke. Jeg tenker på den hellige nadver, mitt lege med mitt blod, brød og vin. Og så metter Herren meg til å møte nye dager, til å stå overfor nye utfordringer. Gjennom ordet kommer han til meg. Og derfor avslutter salmen, kom og se hva Herren har gjort. Se det Gud har gjort før i livet ditt, i Guds folks liv. Og vit, Herren er mektig til å fullføre det han har satt i gang. Han gjør slutt på krig over hele jorden. Han bryter buer og splindrer spyd, han setter fyr på vogner. Når Gud griper inn, så ligger der i det. En dag skal han nyskape. En dag skal syndens virkninger og syndens følge og synden selv være borte. Og alt være nyt. Derfor, vers 11, hold opp. Kjenn at jeg er Gud. Jeg er opphøyt over folkeslag, opphøyt på jorden. Å være Guds barn er å vandre med ham, som er den stærkeste, som har fuld kontrol og som har alt i sin hånd. Og derfor kan vi afslutte med den gamle kjernesalmen. Herren Sebaot er med oss. Jakobs Gud er vår faste borg. Vår Gud, han er så fast en borg. Det fortælles om Martin Luther, at han slet ofte med tung sind. Han var deprimert, ville vi have sagt. Og så hadde han hatt en periode igjen, hvor han hadde vært veldig deprimert. Alt syntes håpløst, og han så ikke vei. Da sier den gamle fortelling at hans kone Kate, hun kledde seg aldeles i svart. Og når Luther møter henne, så ser han det, så sier han helt forskrekket, hva er det skjedd, Kate? Er det noen som er død? Og da ser Kate på ham, og så sier hun, den gode Gud er død. Og Martin, han skjønner poenget, og løfter hodet, og våger å tro det. Vår Gud, han er så fast en borg. Der henter han styrken til å møte utfordringene. Der skal du og jeg få lov å hente dem. La oss be. Herre Jesus, takk at du har åpnet en elv med bekker i Guds stad. Og takk fordi Guds stad kan ikke vakle. Hjelp oss til å finne vår trygghet i deg under alle forhold. Og gi oss å hvile i dette, Herre. At enten jeg lever eller jeg dør, så hører jeg Herren til. Amen.